president. Å ha en jobb å gå til er den viktigste verdi for den enkelte og samfunnet som helhet. Arbeid gir trygghet for den enkelte og familien, og det skaper inntekter til stat og kommune. Arbeid skaper også verdier som kan omfordeles og gi oss en bærekraftig velferdsstat. De største hindringene for vekst og verdiskapning for næringslivet er høye skatter, omfattende reguleringer, uforutsigbare rammevilkår og mangel på riktig kompetanse. Det bedriftene trenger, det er et effektivt skattesystem, mindre regler, ikke høye skatter. Og Arbeiderpartiets samarbeidskamerater, Sosialistisk Venstreparti, er en av verstingene når det gjelder å skape hinder for vekst. De øker skatte- og avgiftsopplegget med hele 22 milliarder. Klart man da har penger til mange tiltak. Klart man da kan bruke penger. Men det er ganske liten forståelse om at verdier faktisk må skapes før de kan deles. Og president, det er nødvendig å skape verdier, for vi må omfordele inntekter. Vi skal ha et samfunn der alle skal ha en mulighet for utdanning, finne seg en jobb og delta i aktiviteter på fritiden. Vi gir derfor barnefamiliene en romsligere økonomi. Vi øker barnetrygden med 3600 kroner i året for barn opp til 6 år. Det er historisk. Vi vet at mange barn ikke får delta i fritidsaktiviteter fordi familiene ikke har økonomi til det. Og vi innfører et fritidskort for barn fra 6 til 18 år. For med et fritidskort kan barn og unge få dekket utstyr eller medlemskontingenter i en organisasjon, slik at de får være sammen med andre og ikke minst skape seg nettverk og en god fritid. Vi har innført gratis kjernetid i barnehave for barn over 2 år for familier med lav inntekt. Vi vil også gradere foreldrebetalingen i skolefritidsordning etter inntekt på første og andre trinn, og gi gratis skolefritidsordning til elever med særskilte behov for 5. til 7. trinn. Vi har også gitt gratis heltidsplass til barnehave for 3-åringer i asylmottak. Det som på sikt er mest effektivt i kampen mot fattigdom og ulikhet, er arbeid, og det er å skape arbeidsplasser. Derfor er det aller viktigste å legge til rette for et godt næringsliv i Norge.